Det blitt 20. desember, og det vel ingen annen mulighet i dag heller enn å trekke en lapp. Og en lapp betyr jo en melodi, ingen vet hvilken, før nå. Og det Hemmat til jul. Og så det den andre lappen. Den alltid litt mer spennende, vil jeg si. Og der ble det sving i dag. Hemmat til svinghjul, kanskje, eller noe sånt. Ja. Det var det for i dag, og da ses vi kanskje i morgen også. Ha det bra så lenge!